President, Høyre fornøyd med at det omsider har kommet en klimamelding fra regjeringen. Vi har jo dessverre måttet etterlyse denne meldingen gjentatte ganger. Og det lite kledelig at vi på den ene siden definerer klimautfordringen til å være kanskje vår tids største utfordring, og samtidig måtte oppleve gjentatte utsettelser på regjeringens klimamelding, som jo skal gi en retning og tiltak i forhold til klimapolitikken fremover. Klima og energi det henger nøye sammen. Vår velferd i hovedsak bygd opp rundt petroleumsressursene på norsk sokkel, og fossil energibruk en vesentlig del av klimagassutslippene. Og vi har som nasjon et ansvar for å bidra til å løse denne utfordringen, kanskje det et større ansvar enn størrelsen når det gjelder befolkning skulle tilsi. Når det sagt, så vil jeg også uttrykke en stolthet over petroleumsnæringen vår og de grep som de har gjort for å få ned klimautslippene på norsk sokkel, som gjør at de i dag ligger langt under det som snittet globalt. Norge har gode forutsetninger for å bidra i arbeidet med å bekjempe globale klimaendringer. Vi har teknologi, vi har sterke kompetansemiljøer, og vi har kapital til faktisk å kunne gjøre en forskjell. Utfordringene de store, og vi trenger teknologiske kvantesprang for å realisere det lavutslippssamfunnet som vi ønsker. Og vi som en del av den rike verden trenger å vise utviklingsland at det mulig å kombinere høy levestandard med lave utslipp, pluss betydningen av det å faktisk få ned kostnadene ved å kunne være eller rigge seg til for et lavutslippsland. Og i dette så blir trusselen i forhold til klimautslippene også et mulighetsbilde for norsk industri. Fordi at nøkkelen til å lykkes ligger mye innenfor utvikling av teknologi. Og en av de store grepene som gjøres i forbindelse med klimameldingen, det opprettelse av Klimateknologifondet, som skal være fullfinansiert i 2016. Det en viktig del av tiltakene for å møte klimautfordringen på en offensiv måte, nemlig ved å gi tilskudd til både utvikling, testing og implementering av ny og umoden teknologier, men også støtte til mer modne teknologier, til for eksempel tilskudd til etablering av produksjon eller implementering av produksjon. Høyre hadde ønsket mer på avkastning av dette fondet, og for så vidt fornøyd med at avkastningsregimet ikke bindende, fordi dette betyr at et annet flertall i 2013 har muligheten til å gjøre avkastningen større. Norsk industri mener blant annet at det miljøteknologiprosjekter tilsvarende det dobbelte av beløpet som nå ligger i opplegget, og dette viser med all tydelighet at potensialet innenfor teknologiutvikling og implementering større enn det som regjeringen legger opp til å kunne utnytte. Og jeg tar minne regjeringspartiene på at forskningsfondet nylig ble nedlagt nettopp på grunn av at avkastningen fra fondet var for dårlig. 10 års rente på statsobligasjoner nå under 2%. Jeg vil også påpeke at prosessen i forbindelse med behandlingen av klimameldingen viser at de 4 borgerlige partiene kan snakke sammen på en god måte også når det gjelder klimaspørsmål, og at Fremskrittspartiet har vært villig til å fravike deler av sine primærstandpunkt. Dette bra, og det synd at regjeringspartiene Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet ikke ønsket en tverrpolitisk enighet som også inkluderte Fremskrittspartiet. Dette jo åpenbart et spill. Dette andre gangen opposisjonen redder regjeringens klimapolitikk. Vi måtte stramme opp politikken i 2008, og måtte gjøre det samme på ny nå i 2012. Og komitébehandlingen har bidratt til å gjøre klimameldingen mer ambisiøs og forpliktende på viktige områder, og det vi fra Høyres side godt fornøyd med. Flertallsinnstillingen et resultat av enighet mellom 6 av partiene her på Stortinget. Jeg synes det beklagelig at regjeringspartiene ikke ønsket å føre samtaler med alle partiene på Stortinget, fordi opposisjonspartiene de forhandlet som en blokk, og det var derfor ingen grunn til å holde et av partiene utenfor videre samtaler. Ikke minst fordi de kravene som lå til grunn for forliket faktisk var utarbeidet av alle de 4 opposisjonspartiene samlet. Da burde alle partiene fått forhandle om dem også. Men jeg glad for at denne prosessen på mange måter gjerne har brakt de borgerlige partiene sterkere sammen også i disse spørsmålene. Men jeg synes det synd at regjeringspartiene falt for fristelsen
og gjør spill ut av det som burde vært fokus på tiltak og reell politikk og størst grad av enighet.